God morgen. Jeg er litt trøtt i dag. Ble litt sent i går. Det ble noen timer jobb midt på natta der. Jeg håper dere hører meg i hvert fall litt, for det bråker litt utenfor, men jeg må ha opp vinduet, ellers så svetter jeg. Jeg og Guru hadde avtalt at vi skulle stå opp klokka 11 i dag, siden det ble litt senere enn vi egentlig først hadde tenkt. Jeg har selvfølgelig vært våken siden 9:30, for noe annet er dumt. Hvorfor sove lenge? Nei, det trenger man ikke. Guro har fortsatt ikke stått opp, og klokka er nå 11:50, men hun ble sittende opp og redigere vloggen, så jeg tenkte at man tilgir det. Jeg har ikke ordnet meg på håret eller noen ting, for jeg har satt meg rett til å begynne å redigere videoen som skal opp i morgen, altså i dag når dere ser det her, for da kommer videoen om MyHeritage, og videoen der vi forsker på første halvdelen av familien vår. Så vi gleder oss veldig til dere ser dem, for det her var utrolig gøy. Vi skal også få ordnet litt her hjemme i dag. Vi skal filme en mat på lørdag video. Og så må vi bare fortsette å redigere videoer, sånn at vi har videoer til alle dagene vi skal være borte. Og så skal Guro tilbringe kvelden sammen med det. Så jeg får en stille og rolig kveld for meg selv i dag. Jeg driver og redigerer MyHeritage-videoen. Det tar lang tid, men det er selvfølgelig verdt det, det er jo ikke det, men det tar lengre tid enn jeg trodde det kom til å ta. Pluss at det er litt sånn shaky filming fra min sin side et par steder, så jeg må ta litt sånn stabilisering av videoen. Jo, men det er visse steder når jeg drev å zoome, sånn, for å få med hva du gjorde, så måtte jeg holde kamera på plass. For å peke det nedover, for at ellers så hvis jeg flytta det et hakk ned, så ble det for lavt, og så... Så det var moro. Guro har på TV verdens mest gjennomsiktige t-skjorte, og driver og gjør i stand til at vi skal filme video. Video! Video! Nå kan dere lure nå. Jeg er stressa. Ikke nødvendigvis fordi jeg må være det, men jeg er, stressa er kanskje feil ord for at jeg blir svært sjelden stressa, men jeg kjenner nå at dagene flyr litt fra oss, på grunn av vi reiser på lørdag, i dag er det onsdag, og vi har fortsatt, vi må pakke, vi har videoer vi skal filme, vi, ok, det er strengt tatt det vi har å gjøre da, men, jeg kjenner at jeg blir litt sånn, jeg synes dagene går litt for fort nå. Fordi sånn som i kveld så skal jeg til det, så da går den kvelden bort. Og i morgen så skal vi spise middag sammen med mamma og bestefar og det, så da går den kvelden bort. Og på fredagen så skal vi inn til Oslo og spise lunsj med pappa på dagen. Og så på kvelden skal jeg være sammen med det siden vi reiser på lørdag. Så plutselig så blir tida veldig sånn, det er ikke så mye tid imellom. Skal ikke jeg liksom være... The bitch over here, liksom, men altså, det er jo du som velger alt. I know at jeg velger alt det her, men altså, det er liksom sånn, altså, jeg hadde jo ikke noe lyst til å ikke se det på fredagen, så lenge vi... Nei, det er ikke det jeg mener. Nei. Men altså, hvis du hadde følt at, å, vi rekker ikke det vi skal, så hadde du ikke klart å liksom si deg at, jo, jeg skal til han på fredag kveld, eller onsdag kveld, og være sammen med han på torsdagen også. Det er sant. Jeg er på egen mitt. Uansett, vi kommer til å rekke det. Og det kommer til å gå fint. Vi kommer til å rekke det fordi at Pia har no life og har mye fritid, så hun kan gjøre det. Uff da. Nå ble det plutselig... Jeg liker å gjøre. Hæ? Jeg liker å gjøre. Ja, hva skal jeg gjøre? Skal jeg gråte? En liten tåre for min skyld hadde ikke gjort noe. Jeg fikk ikke til noen tåre akkurat i dag. Nei, men uansett. Så nå skal jeg skrive blogginnlegget som skal ut i morgen, og for det er da, da kommer videoen med MyHeritage ut, og så skal jeg straks gå i dusjen, ikke straks, jeg skal skrive ferdig det blogginnlegget først, for det er viktigst, det må prioriteres, og så skal jeg gå i dusjen, og så er det bare å samle sakene alt der på siden, og så dra går det. Men vi har fått gjort litt i dag, vi har fått filmet videoen som skal ut på lørdag, og vi har fått begynt å pakke litt grann. Vi har pakket sammen ting som vi skal ha med inn i bilen i hvert fall.
Så da er det klart. Yay! Og så har vi fått satt på en vask med litt klær. Så, altså, vi ligger ikke dårlig i rute, det vil jeg ikke si. Det er bare meg og hodet mitt. Fordi den dagen vi reiser kommer plutselig så kjapt. Jeg synes vi har ventet evigheter på den, og nå er den plutselig her. Men nå skal jeg skrive. Og så skal jeg dusje. Da driver jeg og lager video nummer 3 som jeg har redigert i dag. Dette er mor og datter lookbooken med Guro og mamma. Den ble faktisk veldig, veldig fin. Jeg er kjempefornøyd med hvordan det ble, og bare på en måte hvor vi har filmet det var så utrolig fint. Og nei, jeg gleder meg til dere kan se den her. Dessverre så kom jo ikke den før første søndagen i september, så det er jo fortsatt, skal vi se, i litt over en uke igjen til dere kan se den. Men I like it, og Guro tror jeg fant sang vi kan bruke i stad, så da er det klart. Så nei, Guro og mamma er de fødte modellene. Jeg vil bare si gratulerer med dagen til Julie fra Tvedestrand. Håper du får en kjempefin dag, og gratulerer så mye med dagen. Guro har allerede gratulert Julie fra Tvedestrand med dagen, men jeg tenkte jeg skulle gjøre det jeg også. Vi måtte gjøre det hver for vårt, for vi glemte å gjøre det før Guro dro hjemmefra. Men jeg håper du har hatt en veldig fin bursdag, eller om du skal ha en bursdag i morgen. Uansett, gratulerer med dagen! Jeg skal også hilse til Selma, Petrine og Josefine fra Risør. De vil lage meg middag siden Guro er borte. Så skal jeg ha scampi med hvitløk og pasta. Jeg har kokt alt for mye pasta, så da blir det lunsj i morgen også. Altid greit å lage litt for mye, for da kan man bare ta det til lunsj dagen etter. Men nå driver jeg bare og steker scampien. Skal jeg blande det da i pastaen. Jeg blander alt sammen nå, og så tar jeg bare vare på restene. For da får det litt av smaken av scampien og sånne ting. Da sier jeg tusen takk for i dag. Jeg har nettopp sittet og sett på episode 15 i sesong 6 av Supernatural. Som heter The French Mistake. Når Sam og Dean på en måte ender opp i en verden der Supernatural er en tv-serie, og de liksom blir tatt for skuespillerne som spiller dem. Det er en av de morsomste episodene av Supernatural, så den har jeg sett på igjen. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har sett på den episoden, men den er utrolig fin. Men nå så sitter jeg sånn og halvsover på sofaen, så da tenkte jeg at det er på tide å gå og legge seg. Vi ses i morgen. Tusen takk for at dere så på. Takk for at dere ser på i morgen også, og så snakkes vi. Mwah.